Hei alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Camilla, og du ser på Camillas yoga. Denne videoen er dedikert for alle de som sitter på hjemmekontor om dagen, de som sitter mye stille i løpet av dagen, de som jobber i en kontorpult-setting, og som gjerne får litt vondt og ubehag i ryggen. Den er også veldig fin for de som våkner opp med litt stiv rygg på morgenen, eller som ønsker å lette trykket vekk fra ryggen på ettermiddagen og kvelden. Du trenger ingenting i dag, men hvis du vet at du er ekstra stiv i kroppen, så kan det lønne seg å hente en pute og ha den tilgjengelig, eventuelt en kloss eller en bok, dersom du kjenner at det er typisk at du har behov for det, men i utgangspunktet så trenger vi ingenting for denne flyten i dag. Vi starter sittende på knærne. Hvis dette er utilgjengelig, så setter du deg på rumpa. Eventuelt legger en pute mellom hæler og sete, slik at du kan sitte sånn som jeg sitter. Du må gjerne lukke øynene her hvis du føler for det. Trekk navlen litt inn, finner en rett ryggrad. Så begynner vi bare å legge merke til kroppen. Vi fletter fingrene i hverandre, og begynner så vidt å rotere på håndleddene. Vi sender oppmerksomheten inn. Roterer i motsatt retning med hendene, hvis det lar seg gjøre. Prøver å ikke tenke så mye på den bevegelsen. Og slipper hendene ned i fanget, og lener hodet mot. Høyre, ta med hodet bak, ruller hodet frem. To sirkler i hver retning her. Bare kjenner at vi begynner å varme opp. Roterer i motsatt retning. Begynner å synkronisere pust og bevegelse. Legger merke til pusten. Herfra så åpner vi opp i knærne. Tærne er samlet. Vi plasserer hendene i gulvet. Puster inn og forlenger ryggen. Og puster ut det vi kommer frem med overkroppen og faller inn i barnet med bredbein. Kanskje hodet ditt eller panna di treffer gulvet, og du kjenner at du kan rotere litt på hodet fra side til side. Legge trykket ned i pannen, punktet mellom øyenbrynene, det vi kaller det tredje øyet i yoga. Og kjenner at du kan slappe av i skuldre og nakke. Her. Legg merke til pusten din, legg merke til hvordan du har det akkurat nå. Og så begynner vi å gå armene mot høyre, overkroppen er parallelt med gulvet. Så du kan strekke venstre sidekropp. Lene fortsatt hodet ned mot gulvet hvis det er tilgjengelig. Setet er trygt plassert på hælen vår. Nå går vi tilbake gjennom senter og over på andre siden. Armene kommer mot venstre, brystet parallelt med gulvet. Kjenner etter om panna kan treffe gulvet. Hvis ikke, så kan du også legge hodet på hendene dine og finne en posisjon her. Kjenner at uansett hvor vi er, så slapper vi av i skuldrene. Og vi kommer tilbake til senter, og herfra ruller vi opp til en sittende stilling. Forleng ryggen. Tilbake til barnet. Vi gjør det to ganger til, så vi ruller opp til en sittende stilling, og vi forlenger ryggen, brystet lener an i det vi kommer frem. Siste runde, vi puster inn på vei opp. Og puster ut i det vi kommer frem. Herfra plasserer vi håndflatene ned i gulvet, så armene er strake foran oss. Og vi puster inn i det, vi ruller gjennom overkroppen, kommer inn i en svai, ser opp. Og vi puster ut, rumpa leder tilbake, setter oss ned igjen i barnet.
Så vi puster inn, ruller opp, svaier ryggen, ser frem, og vi puster ut når vi setter oss tilbake på hælen. Puster inn i det vi kommer frem. Løfter brystet og tilbake til hælene. Så linjene er ikke helt perfekte her. Knærne er litt bredere enn hoftebreddes avstand. Hendene er gjerne litt lenger frem enn skulderbreddes avstand. Så her tenk på, hvis det kjennes alt for mye i korsryggen når du svaier her, trekk navlen inn og gjør bevegelsen litt mindre. Tilpass til din kropp. Men i stedet for å tenke så mye, bare kjenn etter hvordan følelsen kjennes ut på din kropp. Og vi skal gjøre den en runde til. Og vi kommer tilbake til barnet. Og vi beveger oss opp på alle fire. Hendene er nå plassert rett under skuldrene. Knærne er plassert under hoftene. Vi sprer fingrene godt fra hverandre, og så skal vi rett og slett svaie litt i rumpa. Så tenk at nederste del av overkroppen din er som en slange. Sånn at her så slipper vi taket i nederste del av ryggen. Og vi separerer alle virvelene i ryggsøylen fra hverandre. Kanskje du kan legge til hodet, øverste del av overkropp. Og tenk at du skal bevege deg som en slange. Tempo velger du selv, og fortsett å puste. Og vi beveger i motsatt retning. Det betyr at hvis du tenker at i stad så beveger vi oss på en måte fremover som en slange, nå skal du bevege deg tilbake igjen til det rumpa som leder, og hodet følger etter. Og vi kommer tilbake til senter, bøyer albuene litt grann. Puster inn i det vi svaier, løfter brystet, og vi puster ut det vi krummer. Se mot navlen. Vi puster inn til en svai. Du kan velge å bøye albuene litt, løfte brystet, og vi puster ut krummet. Trekker navlen inn. Tenk at du har en hale som skal mellom beina. Vi puster inn til en svai. Skuldrene vekk fra ørene. Håndflatene trykkes ned i gulvet. Og vi puster ut. To runder til. Finn ditt tempo på spot. Fingrene er spredt godt fra hverandre. Og tenk på hvilken finger som peker frem. Enten pekefinger eller langefinger. Når vi kommer til senter, vi går hendene fremover, samtidig som vi kanskje svinger litt på baken. Det vi senker brystet ned mot gulvet, og vi kommer inn i valpen. Så her kanskje hodet henger litt opp i lufta. Da går det an å legge en pute under armene dine, slik at du kan slappe av i posisjonen. Eller kanskje panna treffer gulvet, og da kan du presse panna litt ned i gulvet, så får skuldrene gi litt slipp. Trekk navlen inn. Kjenner at du åpner opp i skuldre og øverste del av rygg. Så rumpa er rett opp i taket. Lårene er en rett linje fra kne til hofte her. Og vi sklir igjennom, setter oss ned på hælene. Og vi ruller opp her. Og her kan du velge om du vil bare svaie ryggen, løfte brystet. Og krumme, eller om du har lyst til å ta en del sånne sirkler fra hoftene. Det er ikke noe riktig og galt. Vi prøver rett og slett kun å løsne opp i ryggen. Og vi roterer i motsatt retning, eller du holder deg til svai og krumme. Vi kommer tilbake igjen på alle fire. Venstre hånd bredere enn skulderbreddes avstand her. Puster inn, løfter høyre hånd opp i taket, og vi puster ut, sklir høyre hånd mellom venstre hånd og ben. Høyre skulder til gulvet. Vi puster inn,
løfter høyre hånd til taket her. Og vi puster ut. Sklir imellom. Hoftene er parallelle ned mot gulvet. Vi puster inn en gang til. Så venstre hånd er aktiv her. 90 grader i venstre albu. Venstre hånd på linje med ansiktet. Vi blir her nede. Og du kan strekke venstre hånd over hodet. Og kjenne at du synker inn i posisjonen. Finner en fin tvist mellom skulderbladene. Lukk øynene. Og finn pusten din. Trekker navlen inn. Passe på at hoften ikke faller for mye mot venstre. Så vi trekker hoften mot høyre. Finner senter i hoften. Venstre hånd på linje med ansiktet. Puster inn, strekker høyre hånd opp i taket. Og vi puster ut, høyre hånd kommer ned. Så høyre hånd er på utsiden, altså litt bredere enn skulderbreddes avstand. Og vi puster inn, venstre hånd kommer opp i taket. Og vi puster ut, sklir venstre arm igjennom. Så vi puster inn i det vi løfter opp, finner en twist her. Og vi puster ut, sklir igjennom. Aktiv i høyre hånd. Siste gang puster inn, løfter opp. Og vi puster ut, sklir igjennom. Sender høyre skulder mot venstre, for vi strekker høyre arm strak her. Hoftene går tilbake mot venstre. Finner en twist helt øverst i ryggen. Nå høyre hånd med ansiktet ditt puster inn. Venstre hånd opp i taket. Og vi puster ut. Venstre hånd kommer ned. Og herfra så plasserer vi hendene rett under skuldrene, krøller tærne under bak, holder knærne bøyd det vi kommer inn i vår første downward facing dog. Så her vil jeg at vi holder knærne bøyd, sender brystet mot lårene og åpner opp i ryggen. Og så kan du velge om du vil gå hunden her. Ikke tenk så mye på riktig og galt. Kjenn etter hvordan det føles ut i din kropp. Og hva din kropp har behov for akkurat nå. Og herfra så løfter vi hælene opp av gulvet. Vi puster inn, kommer inn i denne høye planken. Og du kan velge om du vil bare puste ut. Sende halebenet til taket, rett ryggrad. Holde knærne bøyd. Eller vi kan puste inn, komme frem, vi bøyer knærne, svaier ryggen og ruller gjennom ryggraden tilbake. Så vi puster inn, komme frem, og her kan du komme rett tilbake til downward facing dog. Eller du kan rulle frem, og du kan rulle tilbake. Hvis du ruller her, se mot navlen på vei frem i planken, og se frem i det du ruller tilbake. Bare fortsett din bevegelse her. Kjenn etter hva din kropp lengter etter. En runde til. Og kommer ned igjen på alle fire. Og vi sklir inn i valpen. Puster her. Du kan velge å bli her. Du kan velge å plassere håndflatene sammen og bevege hendene over hodet i en bøyende beneposisjon her. Så her strekker vi litt mer i skuldrene enn hvis hendene er med deg. Ikke noe som er riktig og galt eller mer eller mindre. Det er bare to litt forskjellige øvelser som påvirker to litt forskjellige deler av øverste del av ryggen her.
Og neste innpust ruller deg gjennom alle fire og kommer tilbake til en downward facing dog. Herfra så går vi føttene mot hendene. Frem på matta, vi bøyer knærne, beina litt fra hverandre, og vi slipper hode og hender her. Kanskje du vil flette armene i hverandre. Men det er viktig her, ikke se ned i gulvet. Slipp hodet, la toppen av hodet peke mot gulvet her nå. Her jobber tyngdekraften med å separere alle virvelene i ryggsøylen vår fra hverandre. I motsatt retning enn hva tyngdekraften gjør resten av dagen når vi står opp. Og slipp hendene dine. Og bøy knærne så mye du kan, eller så mye du må, for å plassere hendene i gulvet. Herfra strekker du venstre hånd så mye du klarer, idet du løfter venstre hånd opp mot taket. Og puster inn idet vi kommer ned igjen. Bøyde eller strake knær. Og puster ut over her. Så vi puster inn idet hånda kommer ned. Og vi puster ut, og det er motsatt arm løftes opp i taket. Åpne opp i brystet. Igjen, ikke tenk så alt for mye på riktig og galt. Kjenn etter hva denne øvelsen gjør med din kropp. Og samler hendene her nede. Plasserer hendene på leggene, og så finner vi en helt rett ryggrad. Så løft ryggen din til en bordplateposisjon her, og pust ut idet du sklir ned igjen. Klemmer overkroppen mot lårene. Hold gjerne knærne bøyd, så vi puster inn i det vi løfter, og vi puster ut i det vi henger. En gang til puster inn. Det er også lov å ha strake knær her, men det er ikke beina vi fokuserer på. Akkurat. Siste runde. Trekker navlen, ruller skuldrene bak, ser rett ned i gulvet, og henger. Herfra så fletter vi fingrene i hverandre, plasserer hendene bak hodet og albuene ut, haken limes til brystet idet vi ruller opp, puster inn. Hodet er det siste som kommer, puster ut her, haken igjen til brystet, vi skal rulle ned igjen. Hodet leder han hele veien ned. Og her også, du kan bruke opp til flere pust inn og ut, både på vei opp og på vei ned. Skuldrene vekk fra ørene. Så kjenn etter hvordan dette føles i din rygg. En runde til. Du trekker navlen inn, hendene opp i taket. Puste ut hendene til hjertet. Puste inn en gang. Puste ut og åpne opp. Og her, samme stil, vi trekker navlen inn. Trekker halebenet under oss. Trekk, skyv rumpa under kroppen din. Rull skuldrene bak. Vi skal løfte hendene opp i taket, og vi skal komme inn til en stående bananasana. Så vi skyter hofta mot høyre, i det hendene kommer mot venstre. Puster inn til senter, ut over på andre siden. Puster inn til senter, ut over. Siste gang. Veldig bra. Puster inn til senter, puster ut. Bøyer deg fremover, hendene til gulvet.
puster inn, forlenger ryggen halvveis opp. Og vi puster ut, overkroppen henger. Høyre foten tar et stort skritt bak, høyre kne til gulvet, og vi kommer opp. I en lav utfallsposisjon her. Plasserer hendene bak hodet, åpner opp i albuene, trekk navlen inn, og tenk at ryggen din er som et trekkspill, så du skal opp og lene deg litt bakover, så godt det lar seg gjøre. Så her vil jo noen komme ganske langt bak, men du kjenner etter din kropp. Vi skal ikke falle inn i korsryggen, så du skal kjenne det i midten av ryggen, så tenk at du løfter ryggen opp og bak brystet mot taket. Hendene i siden eller hendene i gulvet, i det du skyver fremste ben bakover, rumpa bakover, fremste benet strak, tærne til taket her. Og vi skal sende panna ned mot gulvet, eller ned mot leggen, og vi ruller opp. Vi forlenger på vei frem, og vi puster inn, ruller opp. Puster inn. Og vi kommer frem, hendene i gulvet, tilbake til en planke, lene vekten frem i tærne, og vi kommer hele veien. Ned på magen, hendene under skuldrene dine, albuene bak, og vi puster inn i det vi løfter oss opp, puster ut, kommer ned. Løfter opp, du kommer kun så høyt som du kan. Og ned. Denne gangen skal vi løfte opp og se mot over høyre skulder. Kommer ned igjen. Og ser over forbi venstre skulder. Vi kommer ned. Presser oss gjennom alle fire. Hele veien tilbake til en downward facing dog. Og føttene litt nærmere hendene. Bøyer i knærne. Og sender brystet mot lårene. Herfra tar vi høyre foten. Frem, plasserer den mellom hendene. Senker venstre kne ned i gulvet, og vi kommer inn i en utfallsposisjon med kneet i gulvet. Fletter fingrene i hverandre, plasserer hendene bak hodet, åpner opp her. Tenk, vi skal opp i høyde i ryggen vår, og lene oss litt bakover, samtidig som vi synker inn. Så hvis den er vanskelig å få tak i akkurat nå, så holder du hendene der hvor du ønsker. Ok? Det er viktig at vi ikke kollapser inn i korsryggen, men at vi tenker trekkspillrygg, forlenger og åpner opp. Hendene i siden eller hendene i gulvet. I det vi skyver rumpa bak, strekker fremste ben, tærne til taket. Så her, forleng i det du kommer ned, og rull på vei opp. Så det kan være vi er her oppe. Det er helt greit. Jobb kontrollert, stabil. Finne balansen. Det viktigste er at vi har bevegelse i ryggraden vår. En gang til. Og vi kommer frem igjen. Hendene i gulvet. Og tilbake til en planke. Kommer hele veien ned. Løft. Løfter oss opp enten i kobra eller i en hund som ser opp. Og vi puster ut tilbake til en downward facing dog. Herfra løfter vi høyre benet opp i taket. Bøyer kneet. Ta med foten frem og plasserer leggen ned i gulvet. Høyre hel mot venstre og hofte. Strekker bakerste ben. Og vi løfter overkroppen opp, så vi blir her litt først nå, tenker forlenger ryggen, skuldrene bak og ned vekk fra ørene, lukk øynene dine, og vi går hendene litt bredere enn skulderbreddes avstand, forlenger brystet ned
Og vi ruller opp. Denne gangen forlenger vi brystet ned her. Og vi blir her nede, så du kan velge å bli akkurat der hvor det passer deg. Passer på at hoftene er parallelle mot gulvet. Hendene skuldrene faller bakerst og tær under, og løfter oss tilbake til en downward facing. Løfter venstre fot opp i taket, puster inn, bøyer kneet, og tar med benet frem, plasserer leggen ned i gulvet, strekker bakerste ben, og først her nå, så løfter vi oss opp. Så hoften er parallelt med gulvet, og vi kjenner. Og vi kjenner at vi slapper av i skuldrene. Og armen er litt bredere enn skulderbredd i avstand. Så vi har en rett rygg i det vi kommer ned. Og vi krummer i det vi ruller opp. Og så har vi en rett rygg på vei ned. Så blir vi her nede. Finner vår variant. Pass på at du ikke setter deg over på venstre sete. Venstre sete kan gjerne være litt opp av gulvet. Og hvis det er veldig ubehagelig, så legger du en pute mellom sete og matta di. Hendene under skuldrene. Denne gangen så svinger vi det bakerste benet frem. Kommer til en sittende stilling, beina i kors, hvis det lar seg gjøre. Du kan også ha ett ben ut, eller sette deg opp på en pute, hvis det ikke er tilgjengelig. Herfra så finner vi en rett ryggrad. Vi svinger høyre arm frem og opp over hodet, og vi roterer den bak og ned. Så det er som at vi tegner en sirkel med høyre hånd, puster ut på vei ned, og puster inn på vei opp. Og hodet må gjerne følge bevegelsen til hånda di, for å få en ekstra rotasjon i nakken. Hvis du blir litt sånn svimmel og ør av det, så bare finner du et punkt å se på, eller du velger å lukke. Høyre hånd kommer ned, vi bytter side, vi puster inn i det, vi løfter venstre hånd. Puster ut i det, venstre hånd kommer ned. Tar et par runder til her nå. Og vi kommer ned. Herfra så plasserer vi fotsålene i gulvet, og du kan velge nå å legge hendene bak lårene dine, for så å rulle nedover på ryggen din. Når vi kommer ned på ryggen her, så trekker vi knærne inn til kroppen, legger hendene på knærne, og bare sirkulerer knærne i hver sin retning her. Masserer korsryggen, åpner opp i hoftene, hofter og rygg er jo veldig tett knyttet opp mot hverandre. Roterer i motsatt retning. Herfra plasserer vi fotsålene ned i gulvet. Plasserer hendene ned. Trekk navlen inn og få hele korsryggen ned i gulvet. Hold denne posisjonen der du løfter setet forsiktig opp. Og hold posisjonen i det du kommer ned igjen. En runde til. Og så trekker vi venstre kne inntil. Venstre hånd på innsiden av venstre ben.
tak på utsiden av fotsålen, og vi løfter fotsålen parallelt med taket, kommer inn i en halv happy baby. Du kan ha høyre benene bøyd, eller du kan strekke høyre ben, men pass på at vi ikke faller over her. Og vi veksler ben her. Høyre hånd på innsiden av høyre ben, tak i fotsålen. På utsiden av foten. Fotsålen er parallelt med taket, og vi trekker høyre skulder ned mot gulvet. Du kan velge å strekke venstre ben. Og da, hvis jeg har venstre benet strakt, så tar jeg alltid tærne til taket for å aktivere det venstre benet litt. Det er en fantastisk release i hofte og korsrygg. Og så løfter vi venstre ben opp. Og tar en happy baby på begge ben. Så knærne i 90 grader, trekker skuldrene ned, forlenger. Forlenger ryggsøylen, kronen av hodet mot bakenden på matta. Korsryggen ned i gulvet. Og vi samler beina, puster inn. Du kan velge om du vil legge deg rett ned i savasana, fordi den neste øvelsen er litt intens. Eller du kan velge å bare holde beina opp i taket her. Men hvis det er tilgjengelig for deg, så tar du hendene i gulvet, og så skal du sende beina over hodet, tar tak i ryggen din og lar deg selv henge her. Så hvis du kjenner det veldig i nakken, press albuene enda mer ned i gulvet. Og jeg liker å ta tak i beina. Pust her. For å komme ned, så holder vi lårene så nærme overkroppen som mulig. Hendene er bak oss. Og vi ruller ned virvel på virvel. Og strekker beina. Nå skal vi inn i fisken, så hendene, den er litt sånn rar å forstå. Men hendene går under rumpa. Så du skal bokstavlig talt ligge på hendene dine. Albuene går så nærme overkroppen din som mulig. Og når vi nå presser albuene ned i gulvet, så vil brystet løfte seg opp i taket, så kom hele veien opp hit. Og herfra plasserer du hodet bakover. Se mot bakenden av veggen eller døra, eller hva det er som er på den siden av hodet ditt. Hvis den er helt utilgjengelig, så går det rett og slett an å komme inn i en bridge pose her. Så det vi ønsker er rett og slett en svai i ryggen, som en motstrekk til øvelsen vi nettopp gjorde. Neste steg er jo da i fisken her. Og ikke ha hendene under rumpa, men heller ha de under rumpa. Bruker hendene for å komme ned igjen, og vi tar en liten twist til. Så knærne mot høyre, se mot venstre. Og andre siden puster inn til senter, og ut og ned. Kommer til senter, og la deg selv ligge litt grann med knærne inntil kroppen hvis du fortsatt kjenner ryggen. Det betyr ikke at du har gjort noe feil, tvert imot så betyr det at du virkelig har fått åpnet opp. Så den er veldig intens, den vi kaller den plogen, og beina på andre siden av hodet. Men den er veldig effektiv for å strekke ut alle musklene i ryggen din. Når du er klar for det, så trekker du, eller legger beina ned langs matten. Hun kommer inn i savasana. Hun er langs siden av kroppen. Håndflatene opp mot taket. Lukker øynene dine. Det er veldig viktig for
for at alt det gode du har gjort mot kroppen virkelig skal sette seg inn i kroppen din. Og ta form. Så lukk øynene dine og legg merke til pusten din. Kjenn etter hvor i kroppen pusten sitter. La deg selv synke dypere og dypere ned i gulvet. Slapp av i fingre og tær. Og gi deg selv hen til øyeblikket. Det er veldig lett å krysse seg ut av videoen når denne delen av timen kommer. Men gi deg selv tid til dette her. Ta den tiden til å ligge her i disse minutter. Unngå at tankene flyr til andre steder. Legg kun merke til pust og egen kropp. Legger deg over på høyre side og slapper av. Når du er klar for det, så hjelper du deg selv opp til en sittende stilling med hendene foran hjertet. May all beings be happy and at peace and free from suffering. May you be happy and at peace and free from suffering. Namaste. Tusen hjertelig takk for at du var med meg på den timen. Gi gjerne videoen en tommel opp hvis du likte den. Legg igjen en kommentar. Og husk å subscribe eller abonner til min YouTube-kanal. Det er helt gratis for deg, men det hjelper meg så utrolig mye. Ha en strålende dag, ettermiddag eller kveld. Og så ses vi neste gang.